I dag så tenkte jeg å feire Halloween. Hallo! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal! I dag så tenkte jeg å feire Halloween. Hallo! Hallo! Ha det da, Herman. Da skal jeg møte pappa på flyplassen, så må du passe på Julie som en stemmer til deg. Ja, hei. Ha det. Hei. Hallo! Ok. Filmer du da, ikke sant? Og hjertelig velkommen tilbake til min Så dere det? Uansett, i dag så skal vi ha en Halloween-spesial! Og det Julius, må stoppe å kødde! Julius! Må slutte å tulle! Julius! Julius! Er det du som driver kødden her? Driver og slår av lyset og drar til døra? Vær stille, jeg spiller FIFA! Så det var ikke deg som slo av lyset? Jeg sitter her hele tiden. Thank you.
Hvem er det?